Skal skje ting her. Og der velger de da å dømme straffe til Jan. Efter en sparkeball. Må skyte. Der! Jan som spiller. Nå kommer jeg til der kommer han, og der sitter han, og det er 2-2. Begge måler her. Fantastisk. Veldig bra. Veldig bra reit. Nå, der kommer det en kontring fra FC Show. Nå må han spille ballen, og det gjør han. Målskårer han. Det blir det, ja. Altså, alternativt var det.